fra Øresunds Olje-ledelsen her med Alexander Stokke og Steinar Stokke. Ifra NRK Bergen Haus, Osterøy Raserlag, og så det en Robin Tebratten som gjerne vil forbi den russiske maskinen til Steinar. Steinar holder unna, og Alexander han drar ifra pappen. Og bak der har vi Silje René Pedersen, den store Lutsik og Bleida deg. Der kommer du opp på en fjerdeplass, vil jeg tro, eller femteplass. Nei, fjerdeplass. Det det Steinar var inne med alternativet, og datt ned 4-5 plasser. Men det Alexander Stokke som har to andre plasser ifra første omgang, så ligger en solid i ledelse her. Så Steinar oppe på en tredjeplass igjen, han står, han ligger og presser på bak der og legger seg helt ut og prøver å stupe en føre, men går det godt? Kanskje hvis Steinar glir ut, men det gjør du ikke. Så det inn i alternativet med Alexander Stokke, og vi skal ha målgang, og Alexander går inn på en tid på 2.05.51. 2.05.51. Så det Bratten som tar andre plassen, Stokken tar tredje, og Lutsin tar fjerde. Og så skal vi ha Siljane Pedersen inn på en, blir det femte.